God og gledelig jul. Endelig dagen her. Noen av oss har ventet helt til i går kveld med å pynte juletreet og ta frem det siste julestersjet, mens andre har hatt juletreet pyntet og julemusikken på siden tidlig november. Nå vi alle uansett fremme. Nå det jul. Det at det ventetid frem til i dag, og gjennom dagen i dag, vil mange si, det en lang kristen tradisjon. Vi forbereder oss, vi rydder og vasker og faster og venter på denne dagen og kvelden, for vi kan egentlig ikke forstå jul uten å forstå venting. Ja, jeg vet, for oss så jo ikke venting et hyggelig ord. Det tid vi føler at vi kaster bort på kø og stillhet og tomt batteri. Vi vil jo aldri kjede oss. Venting kjipt. Faktisk, bare sånn mellom oss, så kan jeg fortelle at jeg en gang hørte om en eller to som tenkte at denne talen jeg holder nå også bare venting til i kveld. Har du hørt noe så rart? Men om du tenker at all vår venting lang i dag, så den ingenting mot det folk hadde ventet den første julen. Hør litt av bakgrunnen til den første julen. For over 4000 år siden så ga Gud den barnløse nomaden, altså en som ikke hadde noe fast sted å bo, Abraham, et løfte. I deg skal alle slekter på jorden velsignes. Det var nesten komisk, for Abraham, han var allerede gammel, og han hadde jo ikke barn. Men så fikk Abraham etterkommere, og de som kom etterpå, det vi kaller det jødiske folk, de satte etter hvert opp et telt i ørkenen som de kalte tabernakle. Og de visste at der var Gud. Århundre senere så fikk de etablert et land, og den søkkrike kong Salomo, han fikk bygd et vakkert, mektig tempel for Gud der i Jerusalem. Og nå bodde Gud der i tempelet, det visste folk. Men så gikk det nedover derfra. Folket og lederne, de snudde seg bort fra Gud og det som var godt. De mistet landet sitt, tempelet ble ødelagt, og den modige profeten Esekiel, han turte å si det forferdelige som folk hadde begynt å ane. At Gud, Guds nærvær, eller herlighet som de kalte det, ikke lenger var i tempelet. Esekiel, han så det som en vogn med engler som dro vekk. Han sa, nå steg Herrens herlighet opp fra byen og stanset på fjellet som ligger øst for den. Folket, som Gud hadde sagt skulle være en velsignelse, et lys for alle andre folk, de mistet landet sitt, tempelet, og de mistet nærheten til Gud. De ble fanger i Irak, det som den gang het Babylon, og årene gikk, masse venting. Så fikk de gradvis komme tilbake til landet sitt, og de fikk bygget opp igjen tempelet. Men det ble liksom ikke helt det samme. De ble invadert av ulike fiender, og de fikk aldri frihet. Og ingen profeter som folk trodde på kunne bekrefte at Guds nærvær virkelig var tilbake i tempelet. Prestene var jo der. De gjorde pliktskyldigste de skulle. De offret dyr i massevis. Men tvilen var der hele tiden. Gud egentlig i dette lenger? Så ble frykten bekreftet. 63 år før den første julen inntok den romerske hærføreren Pompeius Magnus Jerusalem igjen. Og denne gangen gikk han helt til det hellige tempelet. Han dyttet bryskt vekk tempelvaktene og gikk inn. Forbi skrekkslagne prester gikk han helt inn i det aller helligste stedet, hvor alle jøder helt siden det første tabernaklet i ørkenen hadde lært at Guds nærvær var så sterkt at om noen andre enn ypperste presten en gang i året gikk inn der, så ville han eller henne dø. Men den brutale hedningen Pompeius, han gikk bare rett inn, så sa han etter skatter. Han fant ingen, for jødene trodde jo ikke på en gud av stein eller metall, så de hadde ikke statuer eller gudebilder der inne. Da trakk Pompeius på skuldrene og gikk uberørt ut igjen. Den dagen
kom det knuste prester hjem fra jobben i tempelet. Det som hadde skjedd var umulig å tolke på noen annen måte enn at Jupiter, romernes gud, måtte være sterkere enn Javé, jødenes gud. Hvor er du, Gud? Nå har du vært stille så lenge, og så forsvarer du deg ikke engang mot disse urene krigerne i ditt eget tempel. På denne tiden mistet mange jøder troen på Gud, og oppslutningen om tempeldyrkelsen dalte. Mange begynte å leve som om Gud ikke fantes, for drømmen fra Abraham 2000 år tidligere, den så jo ut til å være over. Og akkurat da det så aller mest håpløst ut, da kom julen. Det står, det skjedde i de dager at det gikk ut befaling fra keiser Augustus om at hele verden skulle innskrives i manntall. Og vi må stoppe litt ved Augustus, for han var verdens store stjerne. Han var sjefen over det mektigste imperiet verden hadde sett. Han var så beundret at når han kom inn i et rom, så kalte de han Guds sønn. Tiberius, sønnen han, skulle senere trykke opp mynter med inskripsjonen Tiberius, sønn av Augustus, Guds sønn. Og nå ville Augustus bare vite hvor mange innbyggere som fortsatt var i live i riket hans, sånn at de kunne skattlegges. Og det her det var før de siste oppdateringene i Altinn, så folk måtte reise fysisk, husker du det konseptet, til sin slekts hjemby. Og det fattige unge paret Maria og Josef, de måtte reise til Betlehem. Og det var der det skjedde. Og mens de var der, kom tiden da hun skulle føde, og hun fødte sin sønn, den førstefødte. Etter århundrer med skuffelser, fravær av Gud og mer oppgitt venting, så var det som skjedde denne julen et virkelig julemirakel. Jesu venn Johannes, han satt som gammel og så skrev han ned historien om Jesus. Og da han skulle skrive om denne her begynnelsen, den første julen, så brukte han det greske ordet logos, skaperordet om Jesus, for å fortelle at Jesus var fra Gud og var Gud. Og så skrev Johannes, og ordet, altså Jesus, ble menneske og tok bolig iblant oss. Når det står tok bolig, så var det Johannes skrev helt bokstavelig, at han satte opp sitt tabernakel blant oss. For det var det som skjedde. Gud hadde kommet til Abraham under stjernene. Han hadde kommet til folket i ørkenen i det første tabernaklet, og senere i tempelet. Men det hadde alltid vært en avstand der. Et forheng, et aller helligste, der folk ikke slapp inn. Gud hadde alltid vært opphøyd på en måte som gjorde han fjern for de fleste. Men nå kom dette tabernaklet, Guds nærvær, som Esekiel hadde sett forlate tempelet. Det kom til oss som en av oss. Og denne julaften så vil jeg minne deg og meg selv om hvor annerledes han kom enn hva vi menneskelig skulle kunne forvente av en Gud. For verden på denne tiden, det var et brutalt sted, og særlig for tre grupper, for fattige, kvinner og barn. Men Jesus, han kom som en konge for et kongerike som var helt opp ned i forhold til hva folk til da hadde sett. Så la oss se på den første julen fra de fattige, fra Marias og fra barnets perspektiv. De fattige først. Noen av de aller fattigste i samfunnet de dagene, det var gjetere. For de levde det meste av livet sitt ute, i kulde og sult, for å passe andres sauer, og de var helt ignorert. Men om den første julekvelden, så står det for oss ikke så rart, men for de som var der, veldig rart. Det var noen gjetere der i nærheten som var ute på marken og holdt nattevakt over flokken sin. Hvorfor skriver Lukas plutselig om den minst viktige gjengen i verden, gjeterne? De kunne ikke lese eller skrive, ordene deres ble ikke tillagt noen verdi i offentlig sammenheng. Men hva skjedde med dem den første julekvelden? Med ett sto en Herrens engel foran dem.
og Herrens herlighet lyste om dem. De ble overveldet av redsel, men engelen sa til dem, «Frykt ikke, se, jeg forkynner dere en stor glede, en glede for hele folket. I dag er det født dere, en frelser i Davids by. Han er Messias Herren.» For et sjokk! Og for en PR-tabbe av Gud. Englene kom til de med minst kredd til å fortelle noe videre. Men også for en genistrek. For gjennom århundrene etterpå så har det vært vanskelig å tro noe annet enn at det må ha vært akkurat dette som skjedde. For skulle noen diktet opp en sånn historie, så ville de aldri plassert så lite troverdige vitner som gjetere der. Hvem så det, sa du? Gjetere? Men i Guds rike, julenatten, så er alt opp ned. Så de fattige stemmeløse, de fikk bli de viktigste vitnene. Men hva med kvinnene? La oss se litt på Maria. For det var jo ikke Josef, mannen, som spilte hovedrollen julekvelden langt ifra. Han var helt i bakgrunnen. Det var Maria, den ugifte tenåringsjenta, som førte ordet, som vismennene fra øst knelte foran. Og det var hun som sa: «For han har sett til sin tjenestekvinne i hennes fattigdom, og se, fra nå skal alle slekter prise meg salig.» I en verden av mektige menn og brutale herskere, så var julekvelden preget av gjetere og tenåringsmødre. Men barna da, da kommer vi til selve hovedpersonen. Tenk et øyeblikk på forskjellen mellom den steinrike, opphøyde keiser Augustus i sitt palass i Roma og det forsvarsløse lille barnet. Vi gjør julen koselig og fin, og den er jo det, men stuene våre er jo nærmere Augustus' pene værelser enn stallen Maria fødte Jesus i. Og fortsatt i dag så er jo konger og mektige mennesker bak forheng, svarte biler og store hus. Men julen minner oss om at da selve kongen kom, ikke en konge, men kongen, da sang Maria. Han støtte herskere ned fra tronen og løftet opp de lave. Han mettet de sultne med gode gaver, men sendte de rike tomhente fra seg. Det er modige ord fra en ung mamma uten makt. Men det er sant at barnet som kom den første julen var konge. Konge i et rike som er opp ned, Guds rike. Derfor snudde han også vår verden opp ned. Og vi kan se forandringen fra den første julen. Den gang så ble barn sett på som små, uferdige voksne som bare skulle være stille. Men i dag er julen, som 17. mai, barnas høytid. Så vi har ventet på julaften. Og den første julen hadde folk ventet hundrevis av år. Men da julen kom, så kom den på en måte ingen hadde kunnet forestille seg. Den ga verdighet til de fattige gjeterne. Ga ansvar og lederskap til tenåringsjenta Maria, som fikk bære frem hele verdens frelser, og Gud selv kom som et lite, nyfødt barn, som en konge i et opp-ned kongerike. God jul. Mary, did you know that your baby would someday walk on water? Mary, did you know that your baby boy would save our sons and daughters? Did you know that your baby boy has come to you know that your baby boy will give sight to a blind man? Mary, did you
you know.